Ok, vi skal videre. Selv om Harald og jeg vi jobber mye sammen, vi holder med på noe hver for oss også. Jeg har reist rundt i verden, laget fluefiskeprogrammer fra eksotiske strøk. I den perioden så har du laget en liten dokumentar om Rykken, der du kommer fra. Hva har du valgt å gjøre? En informasjonsfilm om Rykken. Du har også startet et eget TV-selskap. Ja, det heter Harald Eias Info-TV og Videoselskap. Ja. Det var ikke gratis sånn logo, for å si det sånn. Nei. Så jeg har enda ikke begynt å tjene noe på grunn av den logoen. Jeg skjønner. Her kommer også Haralds film, Rykken, sannheten bak tabloidene. Hei, jeg heter Harald Eia. Du kjenner meg sikkert igjen fra TV-programmer som Lille Lørdag, Unatt og ikke minst Diskoteket. Jeg har vokst opp her på Rykken, en såkalt drabantby like utenfor Oslo. Tabloidpressen og andre massemedier har gitt folk flest dette bildet av hjembygda mi, Rykken. Jeg kjenner meg ikke igjen i det Rykken som tabloidene skriver om. Derfor jeg har lyst til å gi et mer nyansert bilde av hjembygda mi. Så bli med meg bak avisoverskriftene og bli kjent med det virkelige Rykken. To mil utenfor Oslo ligger Rykken, en drabantby med litt over 15 000 innbyggere. 18 000 hvis du tar med Belsetfeltet. For et utrenet øye kan Rykken se ut som en tilfeldig samling rekkehus og blokker, men i virkeligheten er Rykken et komplisert samspill, hvor alt er gjensidig avhengig av hverandre. Mange på Rykken går på trygd. Trygden utbetales på postkontoret på senteret. Fra postkontoret er veien til lottekupongen i kiosken kort. En femukers kupong, takk. Overskuddet fra lottoen kommer tilbake til Rykken i form av idrettsanlegg, som for eksempel svømmehallen. Visste du at ingen bruker svømmehallen mindre per innbygger enn Rykken-folk? Lottopengene har også blitt brukt til en kunstgressbane, som heller ikke brukes, med unntak av en ungdomsgjeng som pleier å kjøre moped der. Så hva gjør Rykken-folket på fritiden? Er de her på biblioteket, kanskje? Nei. Bare i Øst-Finnmark låner de færre bøker per innbygger enn på Rykken. Men bibliotekets internetterminal er godt besøkt. Faen, så nå kommer det her. Det er Linda. Det er Linda. Så bare en dyr. Nei, skal du treffe Rykken-folk, må du gå på apoteket. Bare Modum Nervesanatorium kan konkurrere med Rykken om hvem som priser mest piller. Og apotekeren er blitt en velstående mann og har sponset disse flotte leskurene rett utenfor ungdomsklubben. Ingen står flere timer i leskur enn Rykken-ungdommen. Ingenting er tilfeldig på Rykken boligbyggefelt. Veiene inne på feltet har fått sine navn ut fra et bærkonsept. Og slik fikk man Bjørnebærstien, Jordbærstien, Einebærstien og Heggebærstien, hvor jeg vokste opp. Noen ildsjeler forsøkte å plante en heggebærstien, men den døde. Jordbærstien har forresten flyttet inn en del innvandrere i det siste, og dermed har prisene på naboleilighetene sunket ikke så rent lite. Men Bærum Flerkulturelt Senter har laget noen antirasistiske informasjonsbrosjyrer som garantert vil få prisene opp igjen. Rykken-samfunnet er et system i balanse, men det er sårbart. Og om vi fjerner en del, for eksempel dette leskuret, vil det kunne ødelegge hele Rykken. Og gjør vi det, så ødelegger vi ikke bare selve Rykken, men litt av Belsett også. Husk, det kan skje at dine barnebarn en dag, hvis de gjør det dårlig på skolen og yrkeslivet, selv flytter til Rykken. Tenk litt på det. Ja, da har forhåpentligvis du lært noe om Rykken. Og jeg håper at du også har lært at du ikke kan stole på alt som står i tabloidene. Tabloid? Høres nesten ut som mongoloid, ikke sant? Tenk litt på det.